Vi skal i dag se på Poisson-fordeling. Det er den tredje typen fordeling som vi skal se på i kapittelet her, kapittel 7. Den tredje av fire. Og det vi har sett på så langt er bioominal-fordeling. Det var det vi startet med. Bioominal. Og deretter så vi på hypergeometrisk fordeling. Og vi så forskjellen på de to situasjonene. Vi tegnet opp en urne, som vi husker. Hvis vi ser her, vi tegnet opp en situasjon her. Og vi har en sannsynlighet P. Og her har vi M kuler totalt, og vi har M spesielle kuler, for eksempel tre røde kuler. Og vi skal da trekke N stykker, sånn som det her. N. Så vi har de to situasjonene. Og hvis vi da definerer oss en stokastisk variabel X, som er at gitt at vi tar N-trekk, hvor stor sannsynlighet er det at vi får X antall suksesser herifra, når det er suksesssannsynligheten P, og hvor mange, og hvis vi definerer en tilsvarende stokastisk variabel her, så vil den her være binomisk NP, og den her vil være hypergeometrisk N, M og N på den måten her. Og da ser vi at hvis vi har en kjempestor urne, så er det ikke så veldig stor forskjell for dette her, for den her kan vi si er uten tilbake. Uten tilbakelegging, for det at når vi trekker den ene kula, så legger vi ikke den ned igjen, og vi må ta hensyn til det i neste trekk. Og det har vi tatt hensyn til i neste trekk når vi kommer frem til den formelen som vi kom frem til i forbindelse med hypergeometrisk fordeling. Så i den formelen der, så har vi tatt hensyn til det faktum at det ligger innebygd i den formelen, at vi har uten tilbakelegging. Altså at situasjonen etter at vi har tatt trekk nummer 1, og så begynner vi å ta trekk nummer 2, så er det litt annerledes fordeling her. For vi har jo en kule mindre. Det er ikke så mye, men litt rann. Og det har vi tatt hensyn til her, og det ligger innebygd i den formelen her. Her er situasjonen litt annerledes. Her sier vi bare det at sannsynligheten er P uansett. Vi kjenner ikke den spesifikke fordelingen mellom røde kula og svarte kula. Men vi har bare en sannsynlighet P for at vi har røde kula. Og uansett om vi gjør trekk nummer 1, 2 eller 3, så er den P-en konstant hele tiden. Derfor kan vi si at siden det som foregår her inne er konstant hele tiden, at det er sannsynlighet P for suksess, sannsynlighet for eksempel 2% for å trekke en rød kule herifra, den er konstant selv om vi gjør et trekk eller 2 eller 3 herifra. Og av den grunn, fordi at det som foregår her inne er konstant, så er det tilsvarende situasjon som om vi trekker en kule og legger tilbake igjen, slik at det som er her er uendret. Derfor kan vi si at dette er med tilbake. Av den grunn. Altså for det som er her er uendret. Mens her får vi en liten endring fra gang til gang. Men som sagt, hvis denne urna her er kjempestor, så blir den endringen fra trekk til trekk så liten at det er nesten konstant her. Og da blir disse to fordelingene like. Og den blir lik dersom N er større enn tilnærmet lik 20 ganger N. Det er noe vi, under visse betingelser, så kan vi finne det. Og vi skal oppsummere hvordan disse forskjellige fordelingene, skal vi oppsummere på slutten av kapittelet, når det ene gir det andre. Det er en veldig jungel av spesialtilfeller, og det skal vi gjøre helt bakerst i kompendiet, nei, helt bakerst i kapittelet. Så skal vi vise hvordan den ene gir den andre. Men vi skal gå gjennom litt de forskjellige nå først, og så skal vi til slutt gi den oversikten på slutten av kapitlet.
Så la oss gå på Poisson-fordelingen, og det på side 212 i kompendiet. Så hvis alle slår opp på side 212 i kompendiet, så går vi på Poisson-fordelingen. Poisson-fordeling, side 212 i kompendiet. Det som, hvis vi starter med binomisk, det gjør vi faktisk her, så vi ser at både hypergeometrisk og Poisson, den starter faktisk med den binomiske situasjonen NP. Så liksom moderfordelingen i mange sammenhenger binomisk, og så det her egentlig bare spesialtilfeller. Eller i alle fall beslekta situasjoner. Og hvis vi starter med en binomisk, og der vi har at for eksempel suksesssannsynligheten veldig liten, men at det skjer veldig mange, og at vi gjør veldig mange trekk. Altså dersom N er lik stor, og jeg tror jeg bare skriver et uendelighetstegn, for det har dere sett før, et liggende åttetall. Og da satt ikke lik, da satt det bare en pil. Og det her betyr at hvis vi har fryktelig mange forsøk, altså hvis vi gjør veldig mange trekk, og at sannsynligheten er det her, suksesssannsynligheten for å gjøre for suksess er veldig liten, da er det faktisk veldig vanskelig å regne ut binomialkoeffisienten som ligger i binomial sannsynlighetsfordelingen. Og det er ikke bare at kalkulatoren deres har trøbbel med det, men sågar også datamaskiner vil kunne ha trøbbel med det her når antall trekk blir veldig stort. Når N blir veldig stor og sannsynligheten nede i bøtta her er veldig liten, suksesssannsynligheten, så er det her veldig vanskelig å håndtere for en datamaskin. Men hvis det er på en sånn måte at produktet er konstant, altså P ganger N er konstant, da lar det her seg regne ut på en enkel En veldig god tilnærmelse som er mye, mye enklere å forholde seg til enn den binomialkoeffisienten her, som ligger innebygd i binomialfordelingen. Og hvis vi kaller den lambdaen her konstant, så vil da den lambdaen her, hvor lambda, det blir da en rate. Altså antall begivenheter som inntreffer per tid. Slik at det produktet, sannsynlighet, gange antall trekk, det produktet blir en konstant, og den konstanten som vi kaller lambda, det blir altså en rate. Altså antall begivenheter innenfor gitt tid, eller innenfor gitt rom for eksempel, og jeg skal gi eksempel på det snart. Så lambda er konstant, er lik antall begivenheter, innenfor tid eller rom. Og jeg skal vise et par eksempel på det nederst på side 100 og nederst på side 112. Der ser vi noen eksempel på for eksempel ting som har med logistikk å gjøre. Det kan være antall fly som ankommer på en flyplass per time. Eller da snakker vi om tid. Men hvis vi snakker om rom, så kan det være antall bakteriekolonier innenfor glassplate per kvadratcentimeter. Biologene bruker veldig mye i slike sammenhenger. Eller det kan være antall biluker på en bestemt veistrekning, eller det kan være antall kunder som venter på å bli ekspedert i en bank, eller trailere som står og venter på å bli tømt. Også det har mye med logistikk å gjøre.
Og det kan også være at at det har noe med den loven, den binomialfordelingen som vi snart skal vise, den kaller også loven om sjeldne begivenheter. Og det kan for eksempel være antall brannutrykninger per uke på en brannstasjon. Og når vi bruker starte med binomial, altså dersom vi starter med binomial formel, skal vi se om vi greier å huske den i hodet, P av x lik x. Det basertes jo på antall gunstige delt på antall mulige. Stemmer ikke det? Skal vi se om vi bare greier å tenke med til det. For vi skal greie, selv om vi påstår at statistikk og matte ikke er noe huskefag, så skal vi se om vi greier å resonere med til det. Vi husker at dette var en tellesituasjon, binomisk. Altså x bin np. Skal vi se om vi greier å huske dette her. Det var en koeffisient foran. Nei. Nå må jeg tenke meg om. Hvordan var binomialfordelingen? Og greier faktisk ikke å ta det i hodet, altså. Og det var litt dårlig. Vi må ha litt... Det var hypergeometrisk. Og der var binomisk, ja. Ja, den stemmer. Nå kommer vi på det. Så skal vi gå tilbake til Poisson. Oi, sånn. Oi, hva som skjedde her? Da ser vi at først så hadde vi antall mulige kombinasjoner, som var n delt på x, var det ikke det? N over x. Og så var det suksessansynligheten opphøyd i x, var det det? Og så var det den der, som var n minus x. Er det riktig? Hvis vi starter her, og så lar vi p-en gå mot 0, og n gå mot 0, på en sånn måte at produktet deres er konstant. Da vil den her, så setter jeg pil sånn, og det betyr at hvis de tar p-en går mot 0, altså suksessansynligheten går mot 0, og så setter jeg en pluss her, det betyr at det går mot 0 ovenifra. For det er jo ikke meningen å snakke om negative sannsynligheter. Men samtidig på en sånn måte at antall forsøk blir veldig stort. Da vil den matematiske formelen her gå over til en mye enklere matematisk form. Nemlig lambda i xt delt på x-fakultet ganger e opphøyd i minus lambda. Og denne sannsynlighetsfordelingen er fryktelig mye enklere å forholde seg til enn denne her i den grensa når suksessansynligheten blir veldig, veldig liten og at vi gjør veldig mange forsøk. For i den grensa så blir denne her veldig komplisert å regne ut både for en kalkulator, men også en datamaskin. Har jeg trøbbel med det i den grensa. Men denne her derimot, det er en elegant måte og regne ut den sannsynligheten med en veldig god tilnærmelse i den grensa. Og det er mye matematikk bak her, og det er mye behind the scenes, som det heter, bak her, men det skal ikke vi gjøre. For det er matematisk, og det er noe som det vi gjør da, er Taylor-utviklinga, og tar grenseverdier, og det er veldig matematisk og teknisk. Men det som er hovedpoenget vårt,
er da at hvis vi har en situasjon som er beskrevet av en rate, altså noe som skjer innenfor ditt tidsrom, så og så mange kunder per tidsrom, så og så mange bakterier innenfor en glassplate på 3 kvadratcentimeter, da er dette en situasjon som i mange tilfeller kan med god tilnærmelse beskrives av en sånn enkel Poisson-fordeling. Og hvis vi slår opp på side 113 i kompendiet, så ser den sånn ut. Dette er Poisson-fordelingen. Og der da er sannsynligheten for at det er x antall suksesser som skjer. Og landene er altså da bare raten, sånn som står beskrevet nedefor her. Altså landa er gjennomsnittlig antall begivenheter innenfor gitt tid eller rom. Så har jeg bare lyst til å vise dere hvordan denne kan se ut i virkeligheten. Og det er på side 114, hvis alle slår opp der i kompendiet, på side 114. Det som er saken er det at en sånn sannsynlighetsfordeling som denne, Poisson-fordeling, er veldig lik den vi så på her. Den er veldig lik en hypergeometrisk fordeling som vi så på her. Og det å plotte det sånn som det her rett ut i luftasket til å si da, er det ikke så enkelt å se forskjellen på den ene kontra den andre. Så de er faktisk ganske lik, men dog så beskriver de forskjellige situasjoner. Så det som blir oppgaven vår er å se på i hvilken situasjon er det vi har den ene situasjonen, og da bruker den ene fordelingen. Og når har vi den andre situasjonen, og må beskrive av den andre fordelingen. Det blir oppgaven vår, og det blir utfordringen vår. Analysere situasjonen, og se at okay, hva er det som beskriver den oppgaven her, situasjonen her best nok. Er det en sånn situasjon, der vi ikke kjenner fordelingen? Er det en sånn situasjon der vi faktisk kjenner fordelingen? Eller er det en sånn antall begivenheter per tid eller rom situasjon? Da blir det på så. Og det skriver vi ofte sånn at x, sim, poi, og så er det bare en parameter lambda. Så grunnen til det ser vi er da at den NP-parameteren som vi har i binomisk sammenheng, den har vi bare sagt at produktet mellom dem er en ny konstant, som vi kaller lambda. Slik at i motsetning til binomisk fordeling, som er utgangspunktet og moderfordelingen, om du vil, som har to fordelinger, så har denne bare to parametre, så har denne bare én. Så hvis vi ser på, hvis vi går på side 215, så vil jeg igjen presentere et teorem for dere, altså et læresetning. På side 215, og vi kan slå opp der. Og der så skal vi igjen bare presentere en læresetning uten bevis. For å se under, og være veldig spesifikk, under hvilke betingelser blir denne binomiske fordelingen med god tilnærmelse lik denne. Og det er mye som foregår behind the scenes her igjen, og litt avhengig av hvor sterke krav vi legger til approksimasjon, men det vi kan si er at den typiske situasjonen er at dersom vi gjør grovt sett 50 forsøk eller mer, og suksessansynligheten er 5% eller mindre, da er det her såpass vanskelig å regne ut, altså det er mulig da, og det er kraftige datamaskiner i dag, men det er mulig. Men da blir det her en veldig komplisert formel, og veldig tungt for datamaskinene å gjøre, og mye arbeid for dem. Men den her derimot, den er ekstremt enkel å behandle, også for en kalkulator. Så det har jeg oppsummert her i en læresetning, nemlig at dersom antall forsøk
är större än 50 och sån succéssannolikheten är mindre än 5%, sån cirka, då vill binomisk och Poisson så se vad det samma fördelningen. Och då föredrar vi självklart att bruka den här för den är fryktligt enkel att hantera. Det här är ju bara lambda uppe i x och exponentialfunktionen den känner vi till. Den ligger inbyggd i kalkylsan på ja, alla kalkylsar vill jag säga. Och så det här är bara fakultet. Uttrycket. Hur ska vi ha fakultet på? En också ska huska ha tre fakultet va? 3 gånger 2 gånger 3 och 4 fakultet. 1 gånger 2 gånger 3 gånger 4. Och fem fakultet, där skönar vi tegningen. Så vill jag göra det samma igen som vi gjorde igår, men dog i bara princip. För jag har lyst att ni ska veta hur man gör sin princip. Nu ska vi finna ut hur man och spörsmålet är gitt att en stokastisk variabel är på så fördelt. Vad är då förväntningen och vad är då variansen? Och då vill jag att ni ska hjälpa mig att finna ut det i princip hur det görs. Så visst vi slår upp på sida 216 i kompendiet. Kan vi alla slå på sida 216? Det drejer sig om förväntning och varians. Och det som inte står i kompendiet, det ska vi skriva upp på tavlan nu. Men jag har lyst att ni ska veta i princip vad som föregår backstage. Så visst vi tar 7 4 1 förväntning och varians. Och hvis vi startar med förväntning, det är faktiskt en formel jag lyssnat att ni ska ha i huvudet. Förväntning. Anta nu att vi har en stokastisk variabel som är på så fördelt med lambda. Det är utgångspunktet vårt. Låt oss säga att vi har analyserat situationen och funnit ut att x kan för exempel vara antal kunder per halvtimme. Och vi antar att den är på så fördelt. Så det betyder att sannolikhetsfördelningen är inte här gitt vid en tabell. Sannolikheten här är på en måte inte liksom talldata som vi har tabulerat och lagat i en tabell sånn som i övning 4, men det är däremot ett matematiskt uttryck. Och det matematiska uttrycket är att p av x lik x, det är då lik lambda i x t delt på x fakultet gånger e upphöjd i minus lambda, var det inte det? Har du skrivit ner rätt? Ja, jag tror det. Och då ska vi finna förväntningar som per definition är, och den formeln här som sagt har jag lyst att ni ska ha i huvudet, i är lik 1 till n x i och så värdien gånger tyngda. Det som är så bra nu är att den här, om vi vill då, så kan vi kalla den här nummer i och den nummer i och den nummer i. Det vi gör i övning 4, och det är kanske många av er är färdiga med nu övning 4, så hade vi en tabell och så sätter vi in här och så regnar vi ut många led. Så har vi en tabell så måste vi göra det. Starta med definition och så sätter vi in här och får många led. Så för då känner vi sannolikhetsfördelningen som är uppgitt via en tabell. Men här däremot, här har vi ett matematiskt uttryck för p av x lik x i. Så vi sätter bara den in hit. Och när vi sätter denna in hit så kommer vi bara regna ut det här matematiskt. Och då blir det här prick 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 åter en gång behind the scenes. Och det vi landar med
landa på är detta. Och detta är ju fryktligt mycket enklare. Vi kan bara skriva ner på strak arm och så är vi färdiga. Och vi huskar hur mycket arbete det var i övning 4. La det ikke komme som noen overraskelse for dere, hvordan vi nå i neste omgang finner variansen, i prinsipp. Så starter vi med denne, og vi skriver opp definisjonen. Og en definisjon her har jeg også lyst at dere skal ha i hodet. Det var avviket i kvadrat ganger tyngda. Og avviket var hver x i minus e av x i andre. Husker vi? For avvik kan jo bare være positiv avvik og negativ avvik. Og for å unngå det her, slik at ikke avviket liksom utligner hverandre, og at vi har egentlig mye spredning, men så får vi variansen lik null allikevel. Sånn ønsker vi det ikke, for det gir ikke, da gir ikke variansen det vi er på jakt etter, et mål på spredning. Men hvis vi kvadrerer det her, så er vi sikre på at vi får alltid en positiv størrelse. Så hvis vi får en varians som er negativ, så er det noe som er galt. Det går ikke an å få en spredning som er negativ. For hva skulle det bety? En negativ spredning? En spredning kan minst være null, det er minimum, men da ligger alle på rad og rekke. Men hva skulle en negativ spredning bety? Gange tyngda. Nei, det går ikke an, for denne her er en sannsynlighetsfordeling, en sannsynlighet alltid positiv. Etter at tall oppe de andre alltid positivt, for at uansett om det som står inni her er negativt, så skal vi kvadrere i neste omgang, så er dette positivt. Så positivt ganger positivt er alltid positivt. Så en varians må være positiv uansett. Hvis du får et negativt svar, something is wrong. Garantert. Sånn, satt vi inn her. Behind the scenes, mye matematikken. Og dette er ikke en matematikkurs, det er et statistikkurs, så dere skal vite, i prinsipp i hvert fall, hvordan vi kommer frem til det. Og etter mye regning, så blir det bare landa. Det er rimelig enkelt og greit. Så nå tar vi et eksempel, for nå ble det veldig mye teori. Jeg tror jeg har lyst til å ta et eksempel for å vise dere hva det her kan brukes til i det virkelige liv. Og da går vi på side 217 og ser på eksempelet der. På side 217. Der er det en oppgave som dreier seg om kunder inn på en bensinstasjon. Og det her dreier seg om da, det viser seg at det kommer 30 kunder innom en Shell-stasjon på Rensvika hver time for å fylle diesel. En god antakelse i denne sammenheng er at disse kundene er uavhengige av hverandre, og der ser vi den første utfordringen. Er det rimelig eller ikke med uavhengige kunder? Og det er ikke så, det er en bra antakelse i denne situasjonen. Anta videre at hver kunde bruker 5 minutter på å fylle diesel, og at det er 2 dieselpumper på stasjonen. Anta videre at dersom alle pumpene, eller begge da, burde det ha stått, begge pumpene er opptatt, så kjører en potensiell kunde videre til nærmeste konkurrent, og dermed er det tapt salg. Så dette her er en god kombinasjon av økonomi og logistikk. For tapt salg, da får vi tapt omsetning og tapt inntekt. Og det har jo noe med logistikk å gjøre, altså hvor mange pumper vi har, og det har noe med trafikk å gjøre. Og derfor så ser vi at vi må nå definere oss en god stokastisk variabel, og la oss si det at x-en her, la oss definere oss det som antall dieselkunder som kommer innom i en 5-minuttersperiode. Antall
dieselkunder per 5 minutter. Ja, hvorfor valgte jeg akkurat 5 minutter her? Hvorfor valgte jeg ikke et rundtall per time? Er det ikke bedre å si antall kunder per time? Er ikke det mer fornuftig? Hvorfor valgte jeg per 5 minutter, og ikke 7 minutter? En gang til. Ja, det kan du si, men det har ikke noe med snitt å gjøre. Det var ikke derfor jeg valgte 5 minutter. For hvis vi ser her på den oppgaven her, så ser vi det at det sto i oppgaveteksten at kundene bruker 5 minutter på å fylle. Og det er det som er interessant. For det at hvis det kommer flere kunder enn to, så kjører den kunden videre. Fordi at vi har to dieselpumper. Og hvis det innenfor en 5-minutters intervall kommer mer enn to, da er begge pumpene opptatt. For det tar 5 minutter å fylle. Så hvis det kommer mer enn to kunder innenfor en 5-minutters periode, så vil den tredje kunden ikke ha ledig pumpe, da bare kjører den videre til neste stasjon. Tapt inntekt. Det er grunn til at jeg valgte akkurat denne stokastiske variabelen. Så da skal vi finne ut her, eller oppgaven spør om da, hva er sannsynlighetsfordelingen? Og det her som er det utfordrende da, å argumentere for hva slags sannsynlighetsfordeling er det. Og vi ser at det her har ikke noe med vi har ikke fått oppgitt suksessraten. Skal vi se, vi har ikke skrevet opp det her. Hvis vi skriver sånn da. X bin NP. Vi har ikke suksessraten. Det var ikke oppgitt her. I hvert fall ikke på en direkte måte. På en indirekte måte kanskje, men ikke direkte. Vi har heller ikke antall forsøk. I hvert fall ikke på en direkte måte, men en indirekte måte. Men det vi derimot har, det er da at vi har fått oppgitt her antall kunder som kommer per tidsintervall, og at det kommer 30 kunder i timen. Så vi har fått oppgitt en rate, så det er like at når oppgave A spør om hva slags sannsynlighetsfordeling har den stokastiske variabelen x, der x er definert ved dette, jo, det er at vi får oppgitt en rate. Så da er det her innenfor et gitt tidsintervall da. Det kunne vært innenfor et gitt areal, altså innenfor rom eller tid. Og her er det tidsintervallet snakk om, og særlig ofte er det tidsintervallet i forbindelse med logistikk. Men det kan også være rom, det kan være innenfor en veistrekning. Utsatte veistrekninger. Ok. Det vil ha sagt da, at oppgaven er oppgitt en rate. Oppgitt rate. Og da er det hensiktsmessig at x er Poisson-fordelt. Og bruker Poisson-fordeling på den stokastiske variabelen x definert ved dette. Greit, da har vi kommet ganske langt, for da har vi egentlig funnet ut hva fordelingen er, og da er egentlig nesten oppgaven ferdig. Da er nesten resten bare sjarmøretappet på en måte, for da er resten bestemt. Og hvis vi da spør her hvor mange svinger innom per 5 minutter, det som står litt bakom her. Per 5 minutter, så er det vi skal finne da, lambda, per 5 minutter. Og vi fikk oppgitt at det var 30 kunder i timen. 30 kunder i timen. Så hvor mange kommer da i løpet av 5 minutter? Hvis det er 30 i timen. Det er 30 i timen, hvis vi kladder litt her på siden. 30 i timen. Hvor mange kommer det i minutter da? 30 per time. Skal vi tenke her. 30 per time.
Hvor mange minutter er det i en time? 60, ja. Så hvis du tar 30 delt på 60, så er det en halv. Så det kommer en halv kunde i minuttet. Ok? Det kommer en halv time i halv kunde i minuttet. Så hvis det kommer en halv kunde i minuttet, hvor mange kommer da på 5 minutter? Da kommer det en halv kunde per minutt. Så ganger vi det med 5 minutter. Og en halv ganger 5, det er samme som 2,5 uten benevning. Så det jeg ville gjort her da, når vi skal finne ut den her, så ville jeg sagt det er 30 kunder i timen. Og da ville jeg sagt hvor mange 5 minutter da er det i timen? Jo, det er 5 delt på 60. Minutt, minutt, og da, oi sånn. Og da stryker vi minutt mot minutt, og denne er ubenevnt. Med andre ord, når vi har en sånn per tidsenhetssituasjon, så er ofte Poisson en aktuell sannsynlighetsfordeling for den stokastiske variabelen store x. Det er altså en hendelse per tid, antall kunder som kommer innom skjellstasjonen per 5 minutter. Og vi valgte 5 minutter fordi at det tar 5 minutter å pumpe og fylle en tank på en dieselbil. Og så kommer den artige og gode oppgaven, vil jeg si. Skal vi se hvor jeg får plass til det, Hanna? Kanskje her. Oppgave C, som er her. Hva er sannsynligheten for at Shell mistet en kunde? Det er det som står her. Hva er sannsynligheten for at Shell mistet en kunde? Hvordan skal vi angripe en oppgave her i prinsipp? Husk akkurat den der trestegsmetoden vi hadde. Og det første steget var at vi må oversette teksten, altså norsk, til matematikk. Det er det største og viktigste steget. La oss prøve på det. Kall litt enkelt da, P av miste kunde. Og når er den skjellstasjonen mistet kunder? Det tror jeg det var rett, men hørte det ikke. Hvis det kommer mer enn to, ja, det er delvis rett. Men det kan komme, la oss si at det kommer to stykker i løpet av en halvtime, da. Da er ikke noe problem. Ja, hvis det kommer mer enn to innenfor 5 minutter. Så hvis x-en da, for det er jo antall kunder innenfor en 5-minutters vindu. Det er sånn tidsvindu, som du sier, som vi kan si. Innenfor det tidsvinduet på 5 minutter, hvis det kommer mer enn 2, så mister vi kunden. Og mer enn 2, det betyr jo fra 3 oppover. For her er ikke 2 med. For hvis det kommer akkurat 2, så går det akkurat. Så her er det ekte større enn 2. Og det betyr, skriver her, vi har litt dårlig plass. P av x er større eller lik 3. Kjøper dere den? For her er det ikke større enn eller lik. Den har vi ikke her. Så her må det være ekte større enn 2, altså fra 3 oppover. Så kommer det 7 kunder i løpet av en 5-minutters periode, så tapper vi ganske mange kunder.
dere enige i at det her er det samme som 1 minus p av x er mindre eller lik 2? Kjøper dere den? Så sannsynligheten for at det kommer flere enn 3 kunder, det er samme som 1 minus sannsynligheten for at det kommer mindre eller lik 2. Kjøper dere den? Hvordan beslektet setning er det vi bruker her? En setning som ligner på en setning vi lærte om i mengdesammenheng, så det har litt andre sammenhenger å gjøre, men en tilsvarende analog setning gjelder også i forbindelse med stokastiske variabler. Men når vi hadde en mengde, skal vi se om vi kan kladde litt her, så hadde vi en setning, når vi hadde mengder, så sa vi at p av a er lik 1 minus p av a nått. Husk dere hva den setningen heter? Komplementsetningen, ja. Bra. Kjøper dere den i forbindelse med mengde? Jeg tror vi skal faktisk tegne opp det diagrammet, Venn-diagrammet. Men det her har noe med mengder å gjøre, så det er et annet type objekt. Men det er såpass analogt da, at det er hensiktsmessig å se på det likevel. Hvis du har her hele utfallsrommet, og så har vi en hendelse A her. A nått, hvor er det han her? Det er jo alt som er utenfor. Det er A nått. Og summen av A og A nått, det er jo hele greia. Så det er jo 1. Så sannsynligheten for A, det er jo samme som 1 minus sannsynligheten til A nått. Eller kanskje vi kan skrive det på litt annen måte som er bedre å forstå. Dette er det samme som hvis vi ser på dette. A pluss A nått, sannsynligheten av det, er 1. Kjøper dere det? Fordi at A og A nått, det er jo hele utfallsrommet omega. Så da blir dette her 1 minus P av x lik 0 pluss P av x lik 1 pluss P av x lik 2. Parenter slutt. Og det vi da kan gjøre er bare å sette inn tallet. Sette inn da for uttrykket, hvis vi ser her, nederst på side 218, så ser vi at da setter vi inn for lambda nå, det er jo 2,5, oppe i nullte, det er x lik 0, er oppe i minus 2,5, pluss eneren, det er den her, denne karen, og x lik 1, da skal x'en være lik 1 i formelen vår, 2,5 er jo konstant hele tiden, for raten er konstant. Oppe er det 1, og så 1 fakultet, og så minus den der. Og så siste uttrykket, det er at da er den toeren her, x lik 2. Ja, men da setter vi inn for Poisson-uttrykket, og vi vet at det er Poisson-fordelt. 2 og nå, og så lambda oppe er det andre, 2 fakultet, er oppe er det lambda, som er konstant hele tiden. Så regner vi ut det og setter inn i kalkisen og får 46. Med andre ord. Sannsynligheten for å miste en kunde er 0,46, altså 46%. Og nå er vi i stand til å finne ut hvor mye i neste omgang, så kan økonomene komme og si hvor mye taper vi på dette der. Og så kan vi hente inn tilbud, hvor mye det koster det å ha en tredje pumpe, slik at vi taper mindre kunder. Vil det lønne seg? Og det her, både en god blanding mellom logistikere og økonomer, kommer sammen og sier det at
lønner det seg for oss å kjøpe og investere i en tredje pumpe, for da mister vi færre kunder. Og det er det dere som logistikere og økonomer, blant annet, skal kunne gjøre og dokumentere og begrunne en investering. Så det er ikke helt reelt da, og det er helt riktig at det er mange som venter, og det er ikke alle som kjører, så det kan hende at, ok, er antagelsen her litt haltende? Det kan hende. Men la oss si da at vi kan i hvert fall prøve dette her først, og se hvor vi lander hen da. Og så kan vi prøve å gjøre litt sterkere antagelser, og se hvor vi kommer ut hen da. Men det er det dere som økonomer og logistikere vil kunne støtte borti når dere kommer borti dette her i arbeidslivet. For eksempel, dere blir ansatt ved Shell og ansvaret for alle Shell-stasjonene i Midt-Norge, for eksempel. Skal vi finne ut da, la oss ta noen målinger. Hvor mye trafikk er det? Hvor mange kunder taper dere? Og skal vi investere og bygge ut stasjonen og få flere pumper? Det er en del av begrunnelsen og en del av grunnlaget og dokumentasjon på om dere skal gjøre den ene investeringen eller den andre. Ok, da tar vi oss en pause.